til for å leves med glede og sorg underveis. Man elsker aldri forgjeves når man elsker deg. Men i kveld så ville jeg denne flammen tenne. Kanskje tenker han på deg når han er hos henne. Kanskje begge krangler nå, da må Isa passe på. I know you could probably go on like this, marrying by numbers, a numeric bliss. But now that you've heard me, I'm certain that you regret that you didn't, regret that you didn't stick to number two. Loom-ba-loom. Men hvis jeg ser et land som frister, som frister, og hvis jeg unngår banesår, ba, ba, banesår, ba, ba, banesår, skal dette toktet bli det siste. Vi emigrerer neste vår, for vi skal dra på vikingtog og vise hvem vi er. Seile ned til Miklagard og slåss i keiserns hær. Ta en tur til Lindisfarne og plyndre klostret der. Slå oss ned et sted med bedre vær. Ja, for vi at dette som du aldri får tilbake blir viktigere enn det du fikk og får. Jeg mistet den jeg elsket, en del av meg selv. Ja, men begge har vi mistet nå, men har da litt igjen. Og fremtiden er lang nok til å gjøre noe med den. Så keller en pils, ja, og en chardonnay. Og du der med gitaren, kan du ta en veiv i se. For han har andre vaner enn du aner. Hans kjøleskap er proppfullt av bananer, og han synger for seg selv. Do the ape dance, boo-boo-bidoo, boo-boo-bidoo, boo-boo-bidoo. Ape dance, boo-boo-bidoo-bidoo. Oh, do the ape dance, boo-boo-bidoo, boo-boo-bidoo, boo-boo-bidoo. Ape dance, boo-boo-bidoo-bidoo. Så jeg spør, herr redaktør, hvis du tar mitt spørsmål inn, hva ville du ha skrevet hvis det skjedde datteren din? Hva ville du ha skrevet hvis det skjedde datteren din? Jeg må få ut aggresjon, og det blir mor og far jeg slår. De skriker, vi forstår deg, vi forstår deg. Det er slik det går. For det var jo så romantisk som det vel kan gå an. Og så fulgte jeg deg hjem til den myke varme sengen med din mann. Men det er viktig at
at man trår til når det gjelder. Men det gjelder alltid oftere enn du tror. For hvis du jobber noen vikender og kvelder, får du kanskje tid til ferien fra i fjor. Og det er fint å måle lykken sin i kroner. Og det er kjekt å måle fremgang i prosent. Og det er greit å måle ekteskap i kroner. Og bekjennskapskrets i mennesker man har kjent. Når man sitter rik men sosialt insolvent. Så Eva vil tilbake til Eden, men er ikke dermed noen desertør. For hvor mange av oss gjør det vi helst ville? Og hvor mange av oss vil helst det vi gjør? Nei, et firma som baserer seg på data kan bli like religiøs som Maranata. Så Eva ville kutte ut hele resen, og i Eden kan hun dale ned i skjul. Men der sitter gamle Adam med en PC, ja, ganske riktig med en Apple, som hun ga han forleden jul. I know you could probably go on like this, marrying by numbers, a numeric bliss. But now that you've heard me and seen me, I'm certain that you regret that you didn't, regret that you didn't stick to number two.